Abby happy. Lisa yeah. May, Logan. Oh, I get it. Hot dog, bonus. Og vår skadede keeper. Ja. Og så har vi heia gjengen. Går det bra? Ja, vloggen, går det bra? Hei, vloggen. Nå er det semifinale. Og det er Anne Bonanza rundt oss. Hæ? Anne Bonanza. Ja, det er det. Hei, hei. Cutie. Ja, ja, Stina, hvordan går det? Her er litt grøtsulten, som julenissen. Ah! Ah! Ja! Da har vi startet. Hva skal vi, Ellen? Nå skal vi filme de alle. Ja, litt stalker-aktig. Ok. Nå? Nei, jeg tror stoppet. Nei, han filmer. Ja, nå går vi over til Marte. Folk börjar
Nå har vi fått et syn av de fleste folkene som har vært. Ellen, hvordan synes du dette gikk? Jeg vet ikke om det var så interessant å se på, men... Ja. Ja, spesielt til deg, Martha. Nå var du litt i skyggen her, men... Ja. Jeg hadde litt lyst til å lage sånn slow motion av deg sove, men jeg vet ikke om det hadde vært så veldig gud. Ja. Jeg er glad for å intervjue Lars Petter, en trener fra Bønes idrettslag. Jeg tror dette blir veldig interessant og spennende. Og ja, jeg tror dette blir bra støff, for å si det mitt. Og der kommer jo han. Og når vi snakker om sol, så kommer han. Men han går i en telefon, så vi får nok vente litt grann. Så bare vent og se dere. Ja. Her skal vi gå. Å, faen. On our skin, we are young, we feel everything. Yeah, it's starting to begin. Hear the words we were meant to sing. Close my eyes, I feel where we are, where we are. We can run all night till the dawn, till the dawn. Light it up like the stars. No more fear of hiding. Stay where we are. We're the ones. We can break the silence. We can break the silence. We can break the silence. I dag tidlig så var det sol, men